vi ute og seile ordentlig med Valkyrie for første gang. Plastic, fantastic greier for 200 kilo, men vi skal ta an, det går jo 20 tonn. Er vi ute og seiler med Valkyrie ordentligt. Et strålende høstvær på vei mot Kjernerøy. Jeg synes den vikarierende kapteinen om skuten. Nei, jeg kan få en liten riktig forsikt, så synes jeg det går bra. Fantastisk, fantastisk her fremme. Så vinden har løyet, har vi gått over til stole på vår gamle gode Bedford. Været er fantastisk å være midt i oktober. Velkommen til Kjernerøy. Da har vi fortøyd elegant, ja, som vanlig. Ja, ja. Da prøveturen, sea trial, er vel bestått, kan vi si det. Da var vi fremme på Kjernerøy igjen.